skal gjøre et siste spillerbytte også, Ollie Harder og Klepp. Skal vi se om det blir tre også. Greit forsøk fra Klepp skal møte Roa. Hjem på der har det kommet et mål ut av etter de to første rundene. Det er Roa og det er Klepp. Ja, det kunne lett ha blitt en finn hverandre godt de to nok en gang. Femeka bøtt. Så kan skuddet komme. En dragning, og så blir det for lin ball ut til høyre. Der ligger Hege Hansen, og så løftes det inn da mot Kokstad. Hege Hansen ser det ut som. Her er det Tiffany Cameron som får virkelig en bra mulighet. Men bruker for lang tid der på fløya før hun kom til Røa. Nå altså Stabæk spiller. Her er det en kjempemulighet som kan utfordre, gjør det også. Så går den banen gjennom alt og alle. Ender opp hos Soleng Hansen. Eller om... Ja, det er ikke en detalj av Saneta Jocelyn White. Og der kommer vel målet! Det gjør det! Der står det! LSK kvinner. Hjørnespark for Migre Shinyelu Asher. Begge med kanadisk... Ja, her er det en stor mulighet for...